I dag skal jeg møte snowboardstjernen Ståle Sandbeck, en gigant i snowboardverdenen. Han er en av de største sponsorene. Han har 6 X Games-medaljer, OL-medaljer. Og jeg lurer på, for en som er vant til 200 over det reisedøgn i året, hvordan har den tiden vært med tanke på korona? Hvorfor prøver han på backflip med en bøtte med vann i hånda? Og hva er egentlig planen hans for sesongen videre? Fordi er sesongen avlyst? Er sesongen i gang? Hva skjer? Jeg har vært hjemme. Hva har du gjort det halvåret her som du på en måte ikke så for deg at du kom til å gjøre? Jeg har vært hjemme det halvåret her. Jeg tror faktisk ikke jeg har vært hjemme så lenge, eller vært i Norge så lenge, siden jeg var kanskje 13 eller 14 år. Så breaking records nå. Men jeg har fått vært mye med familie. Jeg var på hytta med i Trøndelag med familien i 3 uker. Jeg hadde ikke vært der på 5 år. Jeg hadde vært hektisk sesong, liksom bam, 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 bam. Og vært på shoot rett før jeg kom hjem. Så jeg var ganske sliten i det jeg kom hjem. Og alle bare, åh, fader, vi kan ikke gjøre det og det og det. Jeg bare, shit, jeg skal kose meg skikkelig. Nå skal jeg legge meg på sofaen og kose meg. Jeg har på en måte lært å sette litt pris på andre ting, og liksom roe litt ned, da. Og bare kjent på det og kanskje et litt mer vanlig liv. Ståle Sandbeck er vant til å reise mye, gjøre mye, finne på mye. Det har ikke skjedd i korona, men det betyr ikke at han takker nei til en utfordring. Ja, den var classic. Nei, jeg tenkte jo ikke så mye annet enn at jeg ble utfordret, da. Jeg trodde jo at det skulle gå, da. Jeg trodde det skulle gå ganske lett. Det gjorde jo ikke vondt, og jeg fikk jo bare masse grønnsopp i nesa, liksom. Det var ikke verre enn det. Sånn er viktig. Det er viktig å tulle litt. Vi er idrettsutøvere, men vi er jo ikke kjedelige for det. Ståle Sandbeck har en spenst som mange misunner, og nå imponerer han med en ny challenge. Du må hoppe ganske høyt, men så må du også få beina gjennom. Jeg trodde egentlig ikke at det skulle gå, bare må jeg prøve. Og så gikk det da. Jeg vet ikke om folk skjønner hvor vanskelig det her er. Nei. Det var en utfordring jeg fikk tilsendt, eller Torgeir fant en sånn ninja-dude som gjorde det på Instagram, som han sendte over. Og så tenkte jeg bare, det må jeg prøve. Ståle Sandbeck kan reise mye, flyr mye. Det er jo en livsstil som innebærer mye CO2-utslipp. Men han er faktisk ganske opptatt av klima. Det var på hytta i Trøndelag. Så da bare dykket vi etter søppel langs fjæra og i vannet, så hadde jeg alltid søppelet, hva skal jeg gjøre med det? Bare, ok, da lager jeg en skulptur, fordi det er funny for meg, men også tenkte jeg at hvis jeg legger det ut, så kanskje det, folk synes det er gøy, men også litt inspirerende til å plukke søppel og kanskje lage en skulptur, eller da kaste det, eller resirkulere, eller det som er mulig å resirkulere. Selvfølgelig, vi flyr jo ganske mye, i og med at vi driver med snowboard, som gjør at jeg kan ikke være det absolutt perfekte eksempelet, men at man kan gjøre litt småting, og i hvert fall ikke kaste søppel, da. Kast søppel der det skal være, liksom. Resirkulere det du kan. Hvis vi i hvert fall kan gjøre det, så kan vi også gradvis bli bedre på alt annet, da. Når jeg er ute og gjør intervjuer, så bruker jeg ofte en gimbal, sånn som jeg bruker nå. Den er veldig grei. Men mot slutten av intervjuet mitt med Ståle Sandbeck, så begynte den gimbalen å gå tom for batteri. Han nærmer sesongen her, og så videre, men... Oi! Det er 5, da. Nå er du opp ned. Der. Ja, det er et kult klipp. Sånn der nye TV-er som flipper rundt og sånn, ikke sant? Her, nei. Teknologien, vet du. Boom. Det er 5, da. Ja, det er et kult klipp. Ja, jeg reiser på lørdag til Østerrike, og så blir jeg der til jeg kommer hjem. Vanligvis hadde vi kanskje på høsten dratt ned 2 uker, kommet hjem, brannet 2 uker. Hvis jeg drar ned nå, så må jeg jo 10 dager i karantene. Det er ikke noe vits å komme hjem. Så da drar jeg ned, og så forhåpentligvis kommer jeg hjem til jul, og så ut på tur igjen. Boom!